jeg sto og tenkte at jeg synes at Dagfinn vasker grytene sjeldnere enn meg. Og hvis han, altså han lar de ofte bare stå i vasken med vann oppe. Til bløting eller et eller annet sånt, jeg vet ikke helt hva han skal med det. Men så tenkte jeg at dette må jeg ta opp, så jeg bare, ok, Dagfinn, nå tenkte jeg at jeg skulle ta opp en ting, og det er ikke ment som kritikk eller noen ting sånt. Men jeg føler det veldig ofte da, som at det er veldig ofte jeg som tar det grytene. Og du kanskje noen ganger tenker at før jeg spiller, så begynner jeg å grine der. Altså, da har du ingenting å gå på derfra ut. Jeg har brent alt krutt i første setning. Og da må jeg jo aldri seriøst lenger, det er veldig irriterende. Og du mister sånn kredd liksom, når du blir sånn sippa-sab. Der, en gang da gikk det helt i ball for meg, rett og slett. Da, eller, ja, jeg skulle ha en jobb i Molde, og dit skulle jeg fly. Og jeg altså liker å ha litt god tid på flyplassen, og sjekke reisedokumentene ofte. Så satt jeg der på jobben samme dag, og liksom gikk gjennom ruta da, på billetten, og så ser jeg plutselig at jeg har klart å blingse på avgangs- og landingstidspunkt, så da plutselig har jeg halvannen time mindre å rute med. Og da jeg fant ut det, så bare, eller da skvatt jeg som bare at jeg begynte å grine, fordi det pleier jo ikke å skje meg i det hele tatt. Så tenkte jeg, nei, skulle ha vært litt mer ressurssterk da. Så da løste jeg det med å ringe min mann, og si sånn, hei, Dagfinn, du, det er Pernille her, du, nå skal du høre noe litt artig her, fordi nå er jeg på jobben. Altså, ser jeg... Så sier jeg at jeg skal være i Molde om to timer, og kommer jo faen ikke til å gå. Så da Dagfinn begynner å bli vant til det her, så han bare, vet du hva, Pernille, nå må du puste med nesen helt ned i magen. Så tenker jeg, du setter deg i bilen, kjører til gang, man kan gå til den du rekker det akkurat. Så jeg hiver meg da ut på motorveien i sånn skru, og aldri har kjørt i den tilstanden der, det er virkelig. Ikke? Og ringer Dagfinn masse sånn, nå har jeg en traktor foran meg som kjører i 30, liksom. Og aldri det kommer jeg. Kommer frem til Gardermoen, vrenger inn på den parkeringsplassen jeg pleier å parkere. Men der har de hatt sånn veiarbeid. Så der det da har kommet en lang grøft og sånn nettinggjerde på 3 meter høyt, og jeg kommer løpende med trillekoftene bare. Men jeg kan jo bare denne veien her! Velger voksent videre å løse dette med å kaste kofferten over gjerdet. Vi kunne bare den veien der. Krabler meg liksom, eller gnager meg opp etter nettingen, opp og river buksene over, altså over masse sånne leka-blokker og glava. Kommer inn til SAS med sånn glava inne i hjulet på kofferten. Hei, nå bare, jeg lurte på, for flyet mitt går om 10 minutter, så lurte på, slipp å sjekke inn. Så sier en dame sånn, ja, det går kjempefint det. Og da ble jeg så glad da, for at hun var så ålreit. Så jeg bare... Det er utrolig koselig sagt, fordi jeg har vært så alene i bilen, det har vært så mye på meg den siste dagen. Da jeg kom til sikkerhetssjekken, da var jeg bare helt i oppløsning, og bare, jeg har et velte som jeg ikke får av! Så han, mannen i sjekken, husker sånn vagt at han bare tar hånden om meg og sier sånn, du vet du hva, nå går vi to sammen til gaten, tror jeg, ok? Mm. Ja. Her er du, og her er jeg, ja. Her er flyet. Ja. Og da så jeg jo at jeg kom til å rekke det her. Og da ble jeg så glad at jeg begynte å grine. Så kom jeg inn i flyet også, og da satt meg ned, og da fikk jeg jo pustet, så da kom jeg på at jeg hater å fly, så da begynte jeg i hvert fall å grine. Så.